Jeg trodde ikke du kom ut før i morgen. Men det var i dag. Hvorfor sa han til meg at det var i morgen da? Det var i dag. Er du sikker på det? Rolf, klem. Ja, toalettet ligger nederst i gangen, og så må du ordne med dopapir selv. Ja, det ligner jo faen til meg på cella di, Ulrik. Hva er det du vil? Nå skal du liksom være et nytt og bedre menneske. Jeg trykker på nye og bedre mennesker. Nei. Du vet hvor han jobber da, men vet ikke hvor han bor. Nå er det på tide å få gjort om det regnskapet der. Nelly, F-35, langt betaliensk lisens i Korea. Panorin, fransk militærrevolver, magasin med gummipad. Hva faen er det derfra? Det er en Ruger. Det ser jeg. Faen, er den her på tur å drive et loppemarked her, eller? Du har akkurat på dame på 12 år, altså. Kan jeg gjøre det bena ut? Nei, ikke tvang. Kom da. Kommer du, eller? Hvis du absolutt må! Hallo? Tjena, grabben, det er pappa. Hæ? Skal jeg ha skriftlig invitasjon? Mot en blikkal. Da gjør vi det. Jeg er veldig glad i den tanken på at barnet vårt skal vokse opp med en farfar som skyter andre folk. Familien hennes, de driver ikke med sånt da. De driver litt mer med planteskole og sånn.